Vi kan dele inn synet på framtiden i fjern framtid og nær framtid. I Bergen så er det en som heter Paul Otto Brunstad, som har skrevet sin doktoravhandling om ungdom, med dybdeintervjuer av ungdom. Og blant annet, dette er en av hans funn, hvor han ser at de er ganske optimistiske når det gjelder deres egen framtid. Muligheten til å få jobb, til å få venner, familie, kjærlighet. Rimelig optimistiske. Men når de skal reflektere om, ja, hva er den lengre framtid på lengre sikt, så synes det å være ganske tydelig pessimisme, fjern pessimisme. I det lange løp så er det kanskje ikke så mye håp. Jeg vet ikke hvordan dere kjenner ungdommen, hvordan dere tenker om dette her også. Hva er det egentlig håpet på? Noen av de håpene vi har hatt har sviktet oss så veldig.